På lik linje med at et slag mot magen har mange tolkningsområder, bortsett fra å slå mot magen, så har vi også det samme for slag mot hodet og lavt slag. Hvis han griper hånden mitt, så han griper hånden mitt her, så kan det I noen tilfeller være greit å gjøre et lavt slag den veien opp. Så jeg slår oppover mot hodet. Okay? Det kan være at jeg lavere, det kan være at jeg liten, og han stor. Så hvis dere barn og voksne gjør det, så kan dere slå oppover og trekke armen tilbake. I mange tilfeller så det nok å trekke armen tilbake, men det kan også hjelpe veldig med en ekstra slagarm. Eller man kan holde her nede, og hvis jeg nå gjør et lavt slag, så jeg fri. Så en gang til. Her. Så slag har flere tolkninger, og dette her bare noen eksempler for dere. Det finnes mye, mye mer, og det